Denne filmen skal handle om rotasjon, og hva det betyr at noe blir rotert. Det med å rotere ting med blyant og passer og linjal og sånne ting på arket, det blir en annen video. Nå skal jeg bare vise litt hva det betyr at en figur roterer, eller et bilde, eller et objekt, som man gjerne kaller det i matematikken. Jeg skal vise det med et lite dataprogram her, GeoGebra. Og her ser dere et fotografi av meg, tilfeldigvis. Nå skal jeg rotere det om dette punktet R. Og det punktet R som jeg skal rotere rundt, eller rotere om, det kaller vi rotasjonssentrum. Da skal jeg fjerne meg selv litt. Og så skal jeg vise. Hvis jeg nå skal rotere dette bildet her 90 grader for eksempel, med 90 graders vinkel, så skal jeg gjøre det mot klokka, den veien her. Og da bruker jeg en sånn glider som jeg har lagt inn, sånn at det tallet som står på glideren her, det bestemmer hvor mange grader rotasjonsvinkelen skal være. Når jeg drar den bortover her til 90, så ser vi at en avbildning av dette bildet her, det blir rotert 90 grader. Og det som er viktig å merke seg her er nå at bildet blir ikke flyttet. For eksempel, om jeg gjør sånn, så flytter jeg bildet. Jeg kunne flytte det dit opp, men det hadde ikke blitt rotert. For hele bildet må rotere. 90 der, 180 der, og så helt rundt 360 grader. Det er en hel runde. Så dette her viser hvordan et bilde eller en figur, for eksempel en trekant, firkant, sånne ting, kan rotere rundt et punkt, rundt et rotasjonssentrum. Hva da hvis det rotasjonssentrumet ligger en annen plass? Ja, her er et eksempel, annet bilde. Nå vil jeg rotere det bildet her rundt punktet C, som er et av hjørnene i bildet. Og det her blir akkurat det samme som en vanlig firkant. Da går det sånn at det hjørnet ligger fast og flytter seg egentlig ikke i det hele tatt, men resten av bildet blir rotert rundt. Nå skal jeg vise enda et eksempel. Hvis rotasjonssentrum ligger midt inni. Og her ligger det et punkt H, som nå skal være rotasjonssentrum, midt i bildet. Og bildet roterer rundt det punktet, og ser vi at det på en måte snurrer rundt seg selv. Det flytter ikke seg bildet, hverken til høyre eller venstre, eller frem eller bak, eller opp eller ned. Det bare snurrer rundt seg selv. Så alle disse tre her er eksempel på rotasjon. Det er akkurat det samme. Det bare varierer hvor hen rotasjonssentrum ligger. Men alt er rotasjon. Da vil jeg helt til slutt bare vise litt rotasjon med en figur. For jeg boker inn når du skal begynne å gjøre dette med blyant og passere gradskive, så er det ikke så mange fotografier du skal jobbe med. Det er mer figurer og kanskje enkelte punkt. Her er en trekant, og et rotasjonssentrum som heter K. Og hvordan blir trekanten sånn ut når den skal roteres? Det ser vi her. Så hvis du for eksempel skal gjøre en oppgave der du skal rotere, la oss si 180 grader, om punktet K, da skal det så slik ut når du er ferdig. Og følg med i en annen video, så skal jeg vise hvordan du konstruerer på papir med passer, gradskive, lineal og blyant.